Guri Etland, du skal gå siste etappe for Varden. Martin Kristoffersen måtte kaste inn håndkle, og da fikk du beskjed om å gå. Ja, jeg gjorde det. Så da var det bare å stille opp på kort varsel. Hvordan er formen din, og hvordan forventninger har du til siste etappa? Hei, jeg er vel ganske usikker på den formen min. Jeg er ikke forberedt på det her, men det er artig med NM på ski, og ja, for gjør det beste ut av det. Du har jo mange NM-stafetter bak deg. Hvordan blir det å gå NM-stafett igjen nå? Som sagt, NM-stafett er alltid artig. Det er 17. mai for langrennssporten, så jeg skal prøve å nyte det, og så skal jeg satse på at det er litt gammel, at jeg kan gå litt på gammel rutine. Og så har det kan jo Katrine Harsem og Kari Eie på de to første etappene, så du kan vel få et greit utgangspunkt der? Ja, jeg regner med at jeg får et bra utgangspunkt, så det er vel nok jeg som er det usikre kortet på laget, men vi får se. Lykke til. Takk for det.